På bildet bak der til høyre så ser dere jo Adolf Hitler. Og bildet er en sånn propagandaplakat, hvor da den øvre delen er jo da, ikke sant, en kamp for fedrelandet og nazister da, som marsjerer i taktfast marsj. Mens under så er det da det alternativet dere får, som er da kommunisme og opprør ifølge nazistene. Nå skal vi jobbe med nasjonalsosialismen som ideologi, og reflektere over hvordan ideologier og tankesett på 1900-tallet og fram til i dag har bidratt til undertrykkelse, terror og folkemord som holocaust. Og da er jo for så vidt også da holocaust som er på en måte det som er, skal si, nazistenes arv da, av dette her. For å forstå nazistenes fremvekst i Tyskland, så må man ta utgangspunkt i det politiske systemet som ble til etter første verdenskrig, og det er da Weimar-republikken. Og det er jo Weimar-republikken og som for så vidt er med å måtte undertegne da, denne Versailles-traktaten, som ga Tyskland ydmykende retningslinjer, og du kan si demokrati i Tyskland hadde jo store utfordringer helt fra starten av. De måtte betale krigsskadeerstatninger, da spesielt til Frankrike, og dette skulle da finansieres på sett og vis før egne utgifter blir lagt til grunn, da. Og for å opprettholde dette her, altså dette presset da, på krigsskadeerstatninger, så rykker franske og belgiske styrker inn i også det viktige Ruhr-området, industriområdet, for å tvinge gjennom krigsskadeerstatninger da den veien. Men det er klart, det er jo på sett og vis en nasjonal ydmykelse når de gjør det. Og det starter for så vidt tidligere, men spesielt da i forbindelse med denne invasjonen, så trykker man da opp mer penger enn man har dekning i gull. Og det fører til den enorme hyperinflasjonen som det bildet til høyre viser tydelig. Altså pengesedler som ikke har noen verdi. Eksempelvis så ble et brød gikk fra 160 mark til 200 milliarder mark i løpet av et år. Og det er klart, dette vet jo noen å utnytte. Og ikke sant, troen på demokratiet får en knekk her ganske tidlig, og spesielt også selve Weimar-republikken. Her ser dere et bilde av brunskjortene tidlig på 20-tallet. Som driver på en måte i gatene og bekjemper unasjonale krefter, spesielt av kommunister og for så vidt også sosialdemokrater. Dere ser at bildet har en sånn altså den er reservert. Og det skyldes dette tegnet, altså hakekorset. Og det er forbudt i Tyskland og en del andre land i dag. På grunn av de betydningen det har da for selve nasjonalsosialismen og de ofrene som er knytta til det, da. Og nå skal vi se litt på Hitler og da nasjonalsosialismens fremvekst. Og Hitler her noe yngre enn det vi kanskje kjenner han til. Han var da helt sentral i kan si, etablering av den tyske fascismen, altså det som er mer kjent som nasjonalsosialismen. Og den oppsto jo da i dette altså kjølvannet av krigsnederlaget og de ydmykende betingelsene som for så vidt ble diktert av seierherrene i Versailles. Og frykten for revolusjonen i Tyskland, det gjør at disse på sett og vis fremstår etter hvert da som et alternativ. Og Hitler selv, han blir da medlem av dette nasjonalsosialistiske tyske arbeiderpartiet i 1921, og rekrutterer på en måte og blir et talerør for
for kan si, hjemvendte offiserer og soldater som følte seg på sett og vis dolket i ryggen av de politiske myndighetene. Og vi får etter hvert en sånn type dolkestøt-legende som på en måte svarer, altså de ser bort ifra egentlig at de tapte, men at det er heller politikerne selv som på en måte ga bort og Tyskland at, for å sikre freden på sett og vis da. Den kan si opprinnelige dolkestøt-legenden, det er for så vidt en myte. Og i det så ligger det at Tysklands nederlag i krigen skyldte den tyske befolkningen, altså oppslutningen ved fronten, det skyldtes at den tyske befolkningen var utsatt for sosialistisk og pasifistisk propaganda. Og sånn sett så blir da de tyske militære styrkene dolket og sviktet av sitt eget folk, men under en sosialistisk og pasifistisk propaganda. Senere så blir denne her på en måte omformulert til å gjelde, ikke sant? Altså i en nasjonalsosialistisk forståelse, så blir myten brukt som en antisemittisk dolkestøtlegende, med en fortelling om at jødisk konspirasjon hadde forrådt den tyske hæren under Første verdenskrig. Og i nasjonalsosialismen så er jo mytene sentrale. Første gangen si, nasjonalsosialistene gjør noe av større omfang, det er da dette berømte ølkjellerkuppet i 1923. Hitler han viste seg å være en fremragende taler og appellerte kan si, og nørte opp under kan si, de problemene som Tyskland hadde. Og i Bayern-området så var kan si, nasjonalsosialistene kan si, sterke, og de hadde også slike kan si, kampgrupper eller paramilitære stormavdelinger altså, som ble kalt SA, slik som italienerne hadde det. I Tyskland så ble disse kalt brunskjorter. Og de som i Italia gikk med bruk av vold da, til angrep på andre eller sosialistiske partier. Og etter hvert så er det ikke bare Bayern at dette partiet liksom får oppslutning. Det er et nettverk av avdelinger rundt omkring i hele landet som kommer frem nå. Og når Mussolini for så vidt sikrer seg makten gjennom denne marsjen mot Roma i 1922, så mener da Hitler at tiden er inne under disse store politiske krisene i 1923, hvor han da forsøker å samle disse stormtroppene og så gå til angrep på delstatsbygningen da, i München. Og det er et bilde da, av en av de som faller i det slaget, som heter Horst Wessel. Og han blir på en måte frontet som en sånn martyr for bevegelsen, også senere skal vi se. Og forsøket var at de skulle så sagt, da, ta makten, og at dette skulle være starten på en nasjonal revolusjon i Tyskland, som skulle på en måte føre nasjonalsosialistene til makten ved hjelp av kan si, vold da, og et statskupp. Det ble slått ned, og en del av disse lederne ble arrestert og dømt. Hitler han ble også tatt og ble dømt til 5 års fengsel. Tiltalen var jo altså statsforræderi, men man ser vel at han kommer veldig billig ut av det. For jeg tror myndighetene ser på SA og Hitler som en sånn viktig motpol da, til kan si, kommunistforsøk i Tyskland. Og under rettssaken så bruker han da selve rettssaken til et sånt politisk forsvar for nasjonalsosialismen.
Under soninga så skriver han da Mein Kampf. Og han har for så vidt også ganske gode betingelser under soninga. Han har blant annet en personlig sekretær som hjelper til i utformuleringen av denne Mein Kampf, som kanskje i 1925-26 ikke nådde helt ut, men som blir svært sentral senere i historien. Og det er, kan si, Mein Kampf som danner, kan si, grunnlaget for det ideologiske fundamentet for det nasjonalsosialismen skal bli i Tyskland. Og en annen ting som han kanskje da ser nå, er at han innser at de må bygge ut partiet, og de må på en måte vinne makten gjennom valg. Altså på sett og vis koste hva det koste vil. Hva ligger i den nasjonalsosialistiske ideologien? Skal vi se nærmere på liksom innholdet? Det ene er jo helt klart altså misnøye mot Versailles-traktaten. Og svaret på en måte da, og propagandaen, den plasserer skylden på sosialdemokrater og kommunister. Og det at den første presidenten i Weimar-republikken var sosialdemokrat, det og han eller ble presset til da, og undertegne, så ligger på en måte skylden der, og de fremstår da som et alternativ. Og det er klart, de hadde problemer, altså for så vidt hele det politiske Tyskland hadde store problemer, og det var jo nasjonalsosialistene som visste å utnytte det og plassere på en måte ansvaret når de da snakker til det tyske folk. Et annet viktig, kan si, fundament i den nasjonalsosialistiske ideologien er synet på stat og lederskap. Nasjonalsosialismen var antidemokratisk. Den bygde på en måte en forakt for at demokrati ikke er løsningen. Og at for å gjenopprette den tyske ære måtte det gjennomføres en nasjonal revolusjon som på en måte ble styrt over partiene og ledet da en fører og med partiapparat til å kontrollere staten. Og føreren han måtte representerte eller var på sett og vis en inkarnasjon av folket eller de tyske folk, og han skulle lede da de store massene gjennom vilje, disiplin og lojalitet for å gjenopprette den æren og seire på alle fronter. Bare for å vise det, hvordan det ligger i Mein Kampf. Som han skriver her, den som blir leder får uinnskrenket autoritet, men det er også et stort ansvar. Den som er for feig til å ta på seg følgene av sine handlinger, duger ikke som leder. Bare helter er kallet til å bli ledere. Og et annet sted, om bevegelsen deltar i parlamentariske forsamlinger, så kan den gjøre dette bare for å ødelegge disse, som vi mener er menneskehetens verste forfall. Så her ser dere forakt for demokratiet. Et viktig, kan si, fundament i den nasjonalsosialistiske ideologien er en ekstrem nasjonalisme. Og i det så lå det at de var de eneste som kunne gjenopprette den tyske ære. Og målet, sånn som det ble fremstilt, var å bygge opp Tyskland til en militær stormakt og hente tyskerne hjem til riket. Dette skyldes jo da de grensene som var gjort etter Versailles-traktaten. Men han ville jo ekspandere. Og han snakker også om at Tyskland har behov for et livsrom eller Lebensraum, og nå skal man da vende blikket mot øst. Her ser dere en vestlig karikatur av Hitler og hans ønske om å ekspandere. Og selv om det her står i en del i Mein Kampf, så viser jo da 2. verdenskrig dette i praksis. Et annet viktig element i
nasjonalsosialismen er selve rasebiologien. Og ideene tok jo for så vidt utgangspunkt i kan si, eksisterende sosialdarwinistiske oppfatninger i Europa. I den nasjonalsosialistiske konteksten er nasjon, folk og rase ett. Og rasen er på en måte fundamentet. Og slik så måtte man da fjerne alle fremmedelementer og for så vidt også svakheter i eget arvemateriale. For fremtiden, slik Hitler og nasjonalsosialistene ser det, det er en ren arisk rase, og det er først da at kan si, tyskerne vil få makt og innflytelse i verden. For å bruke da Mein Kampf igjen, her er argumentasjonen. Blodblandingen og dens derav følgende tilbakegangen i rasenivået er den eneste årsaken til at alle kulturer dør ut. For mennesket går ikke under som følge av en tapt krig, men på grunn av tapet av den motstandskraften som tilhører det rene blodet. Så da argumenterer man for at Første verdenskrig ble tapt på grunn av blodet, og derfor så må man renske blodet for å bli en ny stormakt. Alle unasjonale elementer i samfunnet må vekk. Og derfor så er jo da, kan si, de sterkt antikommunistisk. De mener da at ikke sant, kommunismen den bygger på ideen om arbeidere i alle land. Og dette her bryter jo veldig med Hitlers ideer om både ett land, ett folk. Og når man snakker om Komintern, altså, som er denne internasjonale organisasjonen som var i virksomhet i den tiden her, så bruker jo Hitler og nasjonalsosialistene da argumentet om at ikke bare er altså, de internasjonalt orienterte, det er også styrt av en, altså, jøder. Og sånn sett så blir jo også, kan si, denne frykten for kommunistene blir også en sånn jødisk-kommunistisk sammensvergelse om verdensherredømme. Litt som dolkestøt-legenden. Rasebiologien den fører til ekstrem rasisme og også da etter hvert antisemitisme. Og dette blir på en måte utviklet til en sånn helt egen uvitenskapelig rasebiologi, men den blir brukt, det er det som er poenget, altså den blir brukt som en myte da. Og begreper som arier og semitter ble hentet fra Det gamle testamentet og liksom tilpasset da en sånn sosialdarwinistisk kontekst og en helt egen logikk. Til tross for at den er utenvitenskapelig og logisk bristninger og feilslutninger, så var det på en måte denne som fikk stor betydning, ikke bare i Tyskland, men i store deler av verden egentlig. Og sånn sett så spiller den jo på en måte på denne, kan si, litt jødehatet som allerede finnes. Men drar det jo da til det ytterste, og dette ender jo for så vidt med Holocaust. Og det samme gjaldt også altså argumentasjonsrekka, altså at raseblanding var da forbudt ved lov etter hvert, fordi det ville føre til degenerering av rasens arvemateriale. Og her ser dere en karikatur da av, altså i den dolkestøt-legenden, at det er tyskeren som er ved fronten, og nå er det ikke bare de tyske folk, men det er jo da den jøden som stikker den staute tyske soldaten i ryggen. Og når vi får et krakk i USA, så blir også jødene både syndebukkene, fordi de skal også ha vært de som spekulerer på en måte på børsene, og på en måte har frembrakt da denne krisen da, i USA og for så vidt verden for øvrig. Og veien til Holocaust ligger jo, vi er på vei, men selve Holocaust det er jo bare 10 år frem i tid. Nasjonalsosialismen er
Den er både moderne, men målet er å se tilbake. De brukte moderne virkemidler. De hadde et tradisjonelt syn på kjønnsroller. De brukte film, radio, reklame og fly, ikke sant? I denne, kan si, kampen for å få oppslutning i Tyskland. Men det de ser, altså det ønsker å, eller viser at de ønsker å ha, da, det er tilbakeskuende. Det er liksom middelaldersamfunnet, eller i hvert fall hvor da naturlige autoriteter utgjorde fundamentet. At samfunnet ble styrt ut fra familien, og kvinnenes plass var i hjemmet. Det som binder den nasjonalsosialistiske ideologien sammen, er mytene. Vi kan si at alle disse punktene vi har sett på nå, de blir på en måte samla i en stor nasjonalsosialistisk myte. Og generelt sett så kan man si at sannheten er ikke tilstrekkelig for å sette massen i bevegelse. Og jeg tenker også i dag, altså konspirasjoner og rykter, det er kanskje mer spennende enn det sannheten. Sannheten er på en måte, den kan være kjedelig, for den gir ikke rom for tvil. Men det er tvilen som holder, kan si, bevegelser gående, da. Og derfor så er det sånn at de nasjonalistiske lederne holdt da denne bevegelsen oppe ved å holde mytene levende. Og i da denne forestillingsverdenen der sannheten hele tiden må underordnes det handlingen krever, blir grenselinjene mellom løgn og sannhet flytende og etter hvert uvesentlig. Man stiller ikke spørsmål. Og den plakaten dere ser her til høyre her, er jo bare litt sånn, folk stusser ikke på denne fremstillingen lenger. De tar denne sannheten om den kapitalistiske og bolsjevistiske jøden som en sannhet som man ikke stiller spørsmål ved. Og det måtte en verdenskrig til. Først da blir denne nasjonalsosialistiske myten avkledd, og også forsøkt fjernet, eller i hvert fall holdt nede, da, i etterkrigstida. Men den ligger der. Og det gir rom for nye grupperinger eller partier eller bevegelser som er konspiratoriske til å på en måte vinne litt sånn politiske poeng, spesielt når det er kriser. Som en oppsummering fører antidemokratisk, ekstrem nasjonalisme, gjenopprette den tyske ære, Lebensraum, rasebiologien, antikommunistisk, og i det så ligger også, kan si, forakt for alle unasjonale elementer, antisemittistisk. Og det er jo det som starter konflikten innad i Tyskland, altså om det tyskes blod, men også veien til holocaust. Moderne virkemidler, men tilbakeskuende. Hvor autoritetene på en måte ledet folket. Og mytene, hvor sannheten ikke er tilstrekkelig, og at handlingen er viktigst. Løgn og sannhet er flytende og etter hvert uvesentlig. Du, meine Arbeit für Richtigkeit. Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. Mellomkrigstida preges av flere autoritære regimer, både på høyre- og venstresida. Nå må dere jobbe litt grundig med alle disse ideologiene og regimene.
For de har en del likhetstrekk og en del forskjeller. Nå vil jeg at dere skal enten søke opp en oppgave på NDLA som heter autoritære ideologier, eller klikke på den lenka her hvis dere har tilgang til den. Kildene som er aktuelle er disse, altså nasjonalsosialismen, fascismen og Stalin og stalinismen, og eventuelt Gyllendals perspektiver, side 265-70 og 276-282.